Hei Sten og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny challenge her på kanalen min. Jeg tenkte at jeg ville fortsette med den fargefilter-challengen som jeg hadde her om dagen. Men den gangen her så vil jeg da fokusere på kaos. Så da går vi da inn på innstillinger, og så velger vi da fargefiltret. I den challengen her så kommer jeg til å velge gråtone, for da vil alt da bli i svart-hvit. Da velger vi den, og så fargefilter på. Alt jeg ser nå på skjermen min, det er nå svart-hvitt. Så når jeg nå er i spillet her nå, så jeg ser jo ingen farger i det hele tatt. Så jeg tenker at vi bare shakes things up litt her, og da bare velger en random sim, sånn at jeg ikke vet hvordan den sim ser ut i det hele tatt. 2 hours later. Så da tar vi den simen her. Vi starter da med det enkle her. Fornavn og etternavn. Jeg bare tar terningkast på begge to. Else Andreasen. Supert. Det her tar vi etter hvert, for jeg vil gjerne finne ut som først og fremst hva slags person det her er, før jeg begynner å bestemme personlighetstrekk. Så da begynner vi egentlig bare med å bare fjerne alt det tullet her. Oi, det er for sånn tåret. Briller og alt, bare fjerne. Men vi starter da med øynene her. Øyefarge. Jeg husker ikke hva som er hva her. Jeg vet at det her er sånn cirka brunt. Men jeg aner ikke. I det hele tatt. Åh, herregud. Altså, jeg ser jo ikke noen forskjell heller. Det er det som er greia her. Alt er bare svart-hvitt. Men vi tar den der. Sikkert bra. Kan vi ta håret? Altså, resten av kanskje endrer litt på leppene. For de var liksom veldig skjønke nede der. Nå vet jeg at hun har svart hår, for det vet jeg at det er den der. Og så er det mørkebrun, og vi får bare gjøre sånn her, og bare gjøre sånn. Men hva slags stil vil vi ha på håret her? Den der var egentlig veldig fin til denne. Den passer egentlig veldig godt. Så jeg tror jeg tar den, og så... Den. Der bommet jeg helt på nå, men... Prøver en gang til. Der, supert. Og så prøver vi oss på sminke. Det er jeg veldig spent på hvordan det kommer til å bli. Lepper. Å, herregud. Jeg husker ikke hva som er hva her. Men altså, mørke betyr jo at det er mørke farger, og lyse betyr at det er lysere farger. Så jeg tenker kanskje at vi tar noe som ser bra ut her. Jeg tror vi tar den, da. Vi må fortsette med sminken her, og så tar vi da kinn. Den her vet jeg at det er den som jeg synes er finest. Men jeg husker ikke hva som er hva her. Jeg tror de her er rosa. Vi tar den, den så best ut. Eyeliner, den er jo egentlig ganske safe. Jeg liker egentlig best den, for jeg synes den her er fin. Men jeg synes på en måte at det blir for hardt under her. Jeg skulle ønske det kunne duse det litt mer ut. Da så synes jeg da den her er 1000 ganger bedre. Og svart er helt fint. Det er nok det vi burde gå på der. Og så er det da klærne. Å, herregud. Hva har jeg bitt meg ut på? Jeg tror kanskje jeg har lyst til å ha den her. Jeg vet ikke hva slags farger den her kommer i, for jeg bruker den veldig sjeldent. Men jeg synes at den passet henne egentlig litt. Jeg skal bare sjekke nedover her for sikkerhets skyld, om det er noe annet som kunne passe bedre. Nei, vet du hva? Jeg tar den der. Og så tar vi da en bukse eller kjørtel. Å, herregud. Vi har ikke noe høytliv her, da. Egentlig blitt litt fan av det skjørtet her, plutselig. Det er sikkert på grunn av at nå er det så populært med blomster og sånn i moteverden. At det er derfor jeg bare ubevisst synes den der har plutselig blitt så fin. Vi tar den der, og så vil jeg da endre i toppen, for den krasjer litt med stilen på det skjørtet. For eksempel den der i en ensfarge farge kunne jo vært fint. Der, for eksempel. Not bad. Vi trenger da et smykke, så da går vi da tilbake til ansikt, og så tilbehør. Bare gå litt tilbake, sånn at vi ser hva vi driver med her. Halskjeder. Kanskje vi skal ta den der. Og så kan vi legge til en øredobb på siden. Sånn, og så er det da skoene til slutt her. Oi, herregud, æsj, hun har på seg sokker. Kan vi ta de, og så fjerne de der sokkene av hver sin ting. Sånn, not bad. Vi går videre, formelt. Wow! Ja, jeg tror vi må endre mye her. Jeg tenker kanskje at vi tar den kjolen her i den fargen. Vi tar den fargen, og så fjerner vi de her brillene her.
Og så legger vi til noe sminke. Husker fortsatt ikke hva som var her, men vi tar den der på skinnet. Så, jeg husker ikke hva jeg tok på den andre, men jeg tror det var den. Så har vi den eyelineren der. Jeg synes den fortsatt finest også. Kan vi ta den fargen der? Jeg tror det ganske safe sånn jeg kjører her nå. Men sånn der, og så går vi da på trening. Da kan vi da endre hår til noe som litt mer sånn treningsvennlig. For eksempel den her. Sminke ikke noe du trenger når du skal på trening, men vi kan gjerne skifte antrekket hennes her. Så hvis vi da for eksempel velger den her, og velger da for eksempel den der, den jo kul. Så kan vi da velge den her i en sånn farge. Jeg vet ikke hva jeg driver med her nå. Det er sikkert fint. Nattvei, der blir det jo samme greia. Vi trenger ikke noen sminke eller noe sånt nå der, men vi kan ta en nattbørs. Kan vi da ta en topp og en bukse, tipper jeg blir finest. Så har vi da den her. Gud, det er mange fargekombinasjoner her. Jeg vet at det er ikke svart og hvitt, men jeg er ikke sikker på hva slags farge det er. Men vi tar den. Og så tar vi da en bukse her. For eksempel da den her. Det blir mye striper, men det får noe bare være. Vi kan ta den ene farge. Festantrekk. Jeg har lyst til å ha den buksa her. I den fargen der var egentlig litt kul. I hvert fall i svart-hvit da. Jeg vet ikke hva slags farge det er vanligvis. Den kanskje? Skoene må vi gjøre noe med, for de krasjer helt. Kan for eksempel ha de der. De var egentlig kule. Det har jeg egentlig lyst på i virkelivet mitt. Badetøy. Ja, det ser helt greit ut, altså. Det er så lite badetøy. Så er det jo da å finne da de her personlighetstrekkene her. Jeg tenker kanskje popularitet? Verdensvenn? Nei, jeg vet ikke. Festløve, god vampyr? Nei, det skulle ikke være. Vet du hva? Jeg ser på meg at hun vil være venn med alle. Trekken hennes kan være selvsikker, fordi hun vil jo være venn med alle sammen. Så da må du være litt sånn selvsikker. Hun er videre en dansmaskin. Og hun er til sist sjalu. Ja, vi tar det. Jeg er egentlig nå kjempespent på å se hvordan dette ser ut. Så da går vi egentlig bare da tilbake til innstillinger her. Skruer av fargefiltret. Der kom fargene tilbake, og det her... jeg er så spent. Wow! Ja. Altså, hun ble ikke så ille egentlig. Altså, sminka var fin, og... Altså, håret var jo fint det også. Øredobbene matcha jo til håret hennes. Og leppestiften matcha jo, så det... Flott, sånn sett. Og i tillegg smykke. Takk Gud. Og i tillegg rødt og grønt er jo motsetningsfarger til hverandre. Og jeg fikk jo også til litt sånn rødaktig kjørt. Jeg trodde faktisk at de to var samme farge. Videre så er det da formelt. Jeg så ikke at hun hadde handske på seg. Gud. Ja. Trenings... Den trekket er sikkert hvit. Nattøy. Og den var faktisk svart og hvit. Jeg trodde ikke at det var svart og hvit i det hele tatt. Men cool. Cool. Blå sånne snippers til en lilla sirinfarga shorts. Ja, det er nattøy. Hva kan man si? Festantrekk. Buksa var egentlig kjempekul. Jeg ville nok kanskje ikke hatt den toppen til. Igjen, jeg trodde jo da, og skoene brøt veldig. Ja. Ok, jeg trodde det her var samme farge. Ja. Men alt i alt, jeg er egentlig veldig fornøyd, i hvert fall med hverdagsantrekket. Jeg kommer til å legge ut den her på galleriet. Og vis meg gjerne hvis du har gjort den challengen her, hvordan ble det for deg? Og legg gjerne igjen en tommel opp hvis du vil at jeg skal fortsette med sånne en episode challenger.
Og til slutt så vil jeg bare da ønske deg en riktig fin dag videre, og takk for at du så på nok en episode med meg her i dag. Ha det bra!